i Jesu navn. Jeg må jo vise at jeg kan nok til kveld. Her har vi 12 mer, og vi kunne komme tjøkkenet til spekkelige her av båren. Guds numeriska fingramerke i AV 1611. AV 1611. Det stender hesare. AV stender for Authorized Version. 1611 til Arion kom ut, og hun vil kalla, om man kalla Authorized Version, Arion man kalla King James Bibelen. Det var han kalla på en veien, the Authorized. Det var den første at være allmänt og frukt, autorisera og utgiven under kongeligere verjo, og det hendte i 1611. Tog har hun vært kattlet her. Hvis jeg googler her, jeg googler bare. Jeg googler AV 1611, og så stender på en av en her point. AV likvi Authorized Version. 1611, the year the authorized version was originally published. The authorized version has since come to be known as the King James Version. Men AV 611 til det opprunalige navnet. Hikk. Oi. Til 23 bøker i Gamla Testamentet. 22 i Nya Testamentet. 23, hette du kanskje ångå til å se, men hette er ekkvilja stuttligt. 23 likvi, trutja ferir 90, likvi 26. Så 26 kommer ut ur 23. Du 23 ganga du trutja ferir 90, så får du 26. Tog at Nya Testamentet kommer ut ur Gamla Testamentet. Byrjanen fra endan, så i Jesaja 46:20. Kunngerande endan fra byrjanen. Kunngerande endan fra byrjanen. Og fra fyrndar tøyun tei tingene som ikke ender gjørt. Men han kunngjør endan fra byrjanne. Ikke mitt og ikke nesten til enden kom, men en eller annen måte kunngjør god endan. Enden er kunngjørdur og bor i byrjanne. Så i Gamla Testamentet hadde det 93 bøker. Der apokryfiske bøkene har ikke til. Så det her prekk var at de apokryfiske bøkene til skjei apokryfiske, eller hva det er. Det har ikke på her. Hette er Guds fingramerke. 93 likvi, trutja for 90, 26. Her har du Gamla Testamentet ut og tog kommer 90, til gonger hånd i handska. Hetta stedfester ratta tal av bøkun i Gamla Testamentet, og i Nya Testamentet. At det her er sånn her. Du sier jo er også en nødjo, tror jeg for nødjo, djever sier jo, så først du atter etter, så kommer du også til nødjo tredje. Hikker du på det på andre måten. Hikk. Sier jo, til Nya Testamentet. Vars du hva 26 er 16 pluss 11? Det er det. 20 pluss 20 er 20. 6 pluss 8 er 26. Tallet av bøkene i Nya Testamentet er 16 pluss 11. Tog av bøkene var innsigleier og låkeier i 1611. Ja, for okkur vitande og suttjande, for okkur som kjenner hva det er for en bøk, hva er god du gjørst, vi som vita det, vi som tryggva det. Vi tar vi suttjat her, så gjør det mening.
Trust du ikke, har du ikke sett det, har du ikke finnes det fra gode, så gjør det andre mening for det her. Vi kunne bare be for det her. 16.11. Vi hittar på 16.11. Vi sitter her endertøkken av 3.8. Det her 4 tøl, det er 3 tøl. Hvis vi så skriver til ut sånn her, 8, og hvis vi utleta 6-tallet, første fer, så er det 8 plus 8 plus 8 er 3. Takk vi så 6-tallet vi i 17 fer, så er det 8 plus 6, 8 plus 6 er 6, plus 8 er 8, plus 8 er 9. Her hever du 39 bøker. Og i kvarjon, 611. Hvor 611? Du tar var sørsta finpussing av Guds ord. Jeg har sagt det om det. Hette Guds lidna produkt, det kommer ikke noen bøybel at nå hesa. Hatt han, etter enda tøyer bøyblian, endalige mynduløykinn, ta det kommer til Guds ord. Og du kan lese det. Du behøver ikke forholde til noen doktor eller skriftlærdan om noe som helst. Hetta stedfester retta tal av bøkun og i Gamla testamentet, og det bor alt i 16.11. Hetta stedfester retta tal av bøkun og i Gamla testamentet, og øysnek for bøk og tan ratta. Katolska bibler hava ikke 90 bøker i Gamla testamentet, men 6-4 til et eller annet. Og her gjør han ikke av oss ned i nekra mening, og det er slett ikke utblåst her. Det er ikke Guds ord. Vi talte av frem. Sekstan 11 ligger vi. 8 ganga 6 ganga 11. 8 ganga 6 er 6, ganga 11 er 36. Det ter 36 bøkene og i Bibelene. Innsigleier og i 1611. Innsigleier merker lukkaier. Nu er Bibelen ikke langer sprek. Hun ble prentet for det første fer av griskon i 1516, og så får tøyingar i gang, tøyingar. Og i øyne øld var en rævlig virksomhet av tøyingon, og det stegga i 1611. Og det var kronan av reformasjonen, det var King James Biblian. Og her sutja vi alt dette her. Vi færa vojar. Matteus 8:8. Matteus 8:8. Låt oss telle årene her. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Matteus 8:8. Hva er adressan? Og 8:8. Du kører kolonene vekk. Nei, omkjelt er her oppe, ja. Du kører kolonene vekk, så er det 11. Fyrsta vers i Nødja testamentet hever 16 år i King James Bibelen, og adressan er 11. Nødja testamentet åpnar vi 16 åren, og i Matteus 8:8, som er 11, 16, 11. Sørst du ta på røy her. Tja tog som bare tror, og heter det ikke nekka gandur, eller nekka okkult nekka. Det er bare at hitja, det er bare at telja. Er det for boi at telja? Nei, det er ikke for boi. Er det for boi at råkna? Er det okkult kanska? Ja, så sier bare godt vidt her. Godt vidt her. Slapp deg vekk. Få det høyt. Likvi, altså, hette er altså Guds fingramerke hver Biblia er hansara Biblia. Det er hantan. Langt fra første verset. Adressan 8:8 til 11. Åpnar vi 16 åren til 16:11. Nummer 2. Hatt nummer 8. Nummer 2 er Matteus 8:8 og Matteus 8:16 sier Jesus Kristus. Det har vi ikke sagt om noen vers i midten her, men det har vi sagt om Matteus 8:8.
the book of the generation of Jesus Christ. Og i 16, and Jacob begat Joseph, the son of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. Her er du Jesus Christ. Du hever det ikke nekkast enn året her. Utan i første verset og i 16. verset. Matteus 8:8 og 8:16 sier Jesus, eller Jesus Christ, og attartalva hans her i middelen. Matteus 8:8 til 16, sier du? 11:16, 16:11. Vi sutja der. Nutja testamentet åpnar vi attartalva Jesus Kristus, og i middelen 8:16 og 8:11. I endurtækje, Nutja testamentet åpnar vi attartalva Jesu Kristus, og i middelen 8:16 og 8:11. Det for okkun som har eio, og profeti av 1611. Ikke Geneva Bible 1590. Eller nekkre æra. Eller nekkre som kom 18 år. Nå til hendan. Ungen ånder. Det er nekkre som god til lagt. Tar jo ikke hokk som her. God til gjørst det her. Og til morgen. Til så eller nekk morgen. Vers 11 hever 16 år. Vers 11 hever 16 år. Du kommer ned til vers 11. 11, det hever hvordan år er det? 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fyrsta kapittel, fyrsta sui, og i Nutja testamentet var Herre Jesus Kristus. Vers 11. Du kommer til vers 11, du teller årene til 16 år. Her er du 16, 11, 11, 16. 16, 11, atter. Og kong Josias, som kjentur fyrir at endurbøta Guds år, så i 17. kongabok 22. Kong Josias endurbøtte Guds ord. Det var blivet vekk. Han fann det atter, og han sette det atter i et høyerligt plås i tempelen. Og det var det som hendte ved King James-bibelen. Vi har funnet en endelig myndløyga atter. Det er ikke en spjæging når det er samlet, når det er avgjørt, når det er en bøk til henta bøkken her. 2-3 vittner stedfesta hverja søk, så i 17 Korint 13:8. Her hever du 8 vittne, 2 vittne, 3 vittne. Og i samme kapitlet, første kapitlet, og i Nutja testamentet, vår Herre Jesus Kristus. Hva sier vår Herre Jesus Kristus? The New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ikke bare Nutja testamentet. Nutja testamentet Origens, Clemens og Philos og Satans, og Dals og Viktor. Ja, godt vi tikkum. Vi lette tikkum øya tikkara svans. Jeg er ikke tikkara rono. Årene menn av kvarjon åre gods. Mever liv ikke av brei øyna, menn av kvarjon åre gods. At det stender første fer i Deuteronomion, eller Deuteronomium, 8:3. Jesus citerar det til han berist ved djevelen i Lukas 4:4 og Matteus 4:4. Hatta verset endurtidje, tverfer i Nutja testamentet, og her det opprunalige givet. Alexandriskar biblier teka hesi år borstur i Lukas 4:4. Hesi åren her, men av kvarjon åre gods, de mangla i Lukas 4:4, og i Bibelen til Dal og Bibelen til Viktor. Du takkar vi ikke derfor fullt. Men vi som har suttjandi eio, vi som elskar Guds ord, vi som bøler i tøy og elskar det og gøyma det, og vil du gjerne døy for det. Vi du suttja det hikk. Vi hikker på tølen i en tøy. Lukas 4:4, Matteus 4:4, Deuteronomion 8:3. 4 + 4 8, + 8 16.
4 plus 4 er 8, plus 3 er 11. Tan baugen som omboar het her, og hever kvart år gods, og ta bor ut i. Baugen sjálv sier okkom, og tekkar av bøyblier. Hein i alle, og som tekkar av bøyblier, sier til, hvis du hadde tøyma hokta på det, at tan bøyblia som tan ratta som hever all år gods til 1611. Hvor bøyblia til? Jamen til King James. Til the authorized version. Til hån. Ik. Oi blast skrift. Som det stender i King James. All scripture is given by inspiration of God. Given vi oi blastri av gode. Hatta verset. Som sier til at skriften given vi oi blastri. Det stender i 17 Timotheus 3:16. Og til øynasta vers som sier at skriften er oi blast. Det er bare 8 vers. Higga nu. 17 Timotheus er 16. bok i Nya Testamentet. Og etter 17 Timotheus er det 11 bøker etter i Nya Testamentet. Det vil si, jeg sagt, hver bibel du hikker og du kommer til at det er om øyblåster Guds års, så er det 16. bok, og til 11 bøker etter, du har 16, 11 her, og til pøyka der til, jeg sagt, hver bibel du slevar iver, hein jo alle, og er klart der. Så sier Guds år, og en for bibel, som er en satans perversion, øysene, Kjadale Viktor og Trondheim, da sier du kun til at den rette av bibelen er 16, 11. Hvis det var ei og søtja vi, altså. Det var det ganske ikke. Det er ganske at det ikke vilje hava, men vi er det som hava det. Og vilje hava det. Skal ikke hava det. Det løgnderdommen er at det var et blett hjärta. Blett hjärta. Blub, blub. Åpenberingen 22, til sørste kapittel. 20 til 21, til sørste 2 versene. Og i Nya Testamentet. Vers 20 hever 16 år, i King James. Vers 21 hever 11 år. Sørste 2 versene, altså. Vi hukte her på fyrsta vers i Nya Testamentet. Nå er det kommet til sørste vers i Nya Testamentet. Lortet du? Lekna gøyta? Næsta vers hever 16 år. Sørste vers hever 11 år. Her er Attur 16, 11. Og så lustet det etter ødelig møvelig øren James White. Året Amen innsikler Jesu testamentet. Det vil si her er 16 år, plus 11 år, plus året Amen. Men vi som sutja til, vi råkner ikke det som en feil. Nå vi sutja til. Vi sutja til 16-11. Til Baugen. Til hånd her. 16-11. Plus Amen. Det vil si, heter Baugen, og Amen er lukka som en innsiklande bøn. Amen. Hatt Baugen, takk hana. Og halt henne tatt, lesa henne daglig, elska henne, et henne, og signa vår. Et henne år, og elska henne. Og så er Amen en innsiklande, et stempel, en innsiklande bøn. Ja. Nästa. Byrjanen av 16-11. Byrjanen. Genesis 8:8, fyrsta vers i Bibelen. 44 bokstaver ute. 44 bokstaver. Bokstaver. Opp, gjør det.
8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Her 44. Her 44 bokstaver. 44 4 og 4. 4 ganga 4. Det gjevur 16. Adressan 88 11. Adressan 11. 44 bokstaver. Løys du ta opp, hikker du på det, utan å bruka gant, utan å være okkultur, du hikker bare på det. Hva bor du her? Hva du god krekva her? Og han har krekva til 4 ganger 4 16. Og adressan 11. Atter 16, 11. Og fyrsta verset, altså. Fyrsta verset, og i Bibelen. Vi tar snakk om fyrsta verset i Bibelen. Fyrsta verset Matteus. Fyrsta kapittel Matteus. Sørste 2 verset i Bibelen. Og de 3 versene som ender til hvert år gods. Hette er likla stå i Bibelen. Og vi sørste 16 og 11 alle sted. Atter. Nästa. Tale nudjo merker frukt i Bibelen. Til dømes Galaterbrev 5, 2-3, her hever du tar nudjo frukter andans. Og i 4:12, 8-20 hever du tar nudjo gaver andans. Gaver og frukter. Det skal jaunviast. Hever du bæra gaver med unga frukter, så mister du flåi. Hever du bæra frukter av nokta Guds gaver, så hever du unga kraft. Og så vidare. Hese tingene skal du helst hava bægi og i sin fotlast og fytling. Hygg. 1611. 1611. Likvi. 8 plus 6 plus 8 plus 8. Nu plussar vi det saman. 8 plus 6 6, plus 8 8, plus 8 9. King James, hvordan bokstaver det her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bokstaver. 8, 9. 611, 9. Holy Bible, hvordan bokstaver? 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Frukt er bare avvøkst. Frukt bare høyt. Til å si at 9 er det ultimativa uttrykket for frukt. Og be fruitful stendur 9 ferir i King James Bibelen. 9 ferir. Hygg. Nästa. Langste kapitlen i Bibelen, og han som utelukkende handlar om Guds år, prysar tog. David sier, vi kvarin skal ungur mever halda, eller rønsa sin ved, vi har djeva gater etter åren tøynen. Og han sier, han er i hesten trobelagene, men er vevnig at et år. Men du har styrk meg etter åretøynen, åretøynen, alle min tjøkkenen, og tjøkkenen 100 og, ja, altså Salmon til Nudjan, og tjøkkenen 146 vers, det sånn her. Prysar Guds år, prysar god til fire, han sier det år. Ja, hygg. Og 146, til det var samme, hvor stedet for? Men 176 vers, sjalt versene, sjalt tælja versen og en høyleier bøk som Bibelen er, hun er Guds bøk. Hun er altså Guds bøk, alt og her er Guds bøk. Alt og her er givet av Gud. 176 er altså 16 ganga 11. Sier til ønske, så har du dett hjärsta. Og sier der nekka, og du sørste og varsta, men det flyter det slett ikke, så du øysner dett hjärsta. Jeg vil faktisk si så du er tvøyfalt dett hjärsta. Så da,
fyrsta vers i Bibelen, og sørsta vers i Bibelen, og ta mest avloppna verset i King James Bibelen av Alexandrianaron, som vi råknar dalsfylgjarar, prestapatje, og viktorsfylgjarar, babsapatje. Prestapatje og babsapatje. Hik, Genesis 8:8, tala bakstøvun 44. Sørsta vers i Bibelen, Åpenberingen 22:21, tala bakstøvun 44. Ta sama tala av bakstøvun. Hik, du så på sjálvljau, det som A, og I, og Å, og så videre. Sjálvljau. Så seitjan sjálvljau, og i fyrsta vers i Bibelen, og seitjan sjálvljau, og i sørsta vers i King James Bibelen. Hikk du etter tjaljaun, det B, D, K og H og så videre. Så det 22 tjaljau i fyrsta vers i Bibelen, og 22 tjaljau i sørsta vers i Bibelen. Sørst du? Hikk du så etter årene. Og i fyrsta vers i Bibelen 20 år i King James Bibelen, og i sørsta vers i King James Bibelen 12 år. Så færa vi, ta vi hukt på hetta. Nu har jeg ikke hittet etter du mest avloppna. Du som det her var så ilt av å si at det prekva til at bøtjen i pura for kjærsom ikke givna god, dette verset finnes det ikke de eldste blablabla, og det blua pura svækjer og reier i høtten noen. Vi tar ikke snakka vitt der. Du vil sutja til Satan er bare utom. Tal av bakstående utøy 8 fors. Og det 44 pluss 44. Tal av sjálvjaun utøy 34. Og 34 16 pluss 16. Undalet, da? Det ikke even naturligt? Jo, det det. Hvis du ikke sørst her, så manglar du ikke hatten. Du manglar ikke hatten. Og hvis det ikke rører ditt hjärsta, hvis det ikke gjør en ild i hjärsta, så du deir. Så du ånga sanna ratta godstrygg. Du står en deir. Talja tjaljaun, og i 1. Johannes 5, 4,5, og 4,5 22 pluss 22. Og talja av åren, og i 1. Johannes 5, 22, og 22 20 pluss 12. Sier du? Akkurat. Kvoi? Tu ja 1. Johannes 5, lyser okkun goddamen, hver god det trutjer som bæra vittne i himnen. For there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these 3 are one. 45% av oss nær manglar ut ikra Bibelen, og det legger det tjui. Det legger i. Og grunden til at Gud viser oss og at han har lagt det her ui her, til for å vise til at han Jesus Kristus, eller Jesus Kristus, som en pastor av trøyøndene, han god, ikke bare i Nye Testamentet, men også i gamla. Til han bor her, og han bor her, og du måste hava det her for å få det her. Godren avgjør god, han har alltid vært til. Færen, sonen, halvtjanden har alltid vært til. Og det øyn sannur trøyønder avgjør god. Det ikke bare noe som vi sier, det noe som så. Tu Jesus Kristus god og i bavon testamentum. Hetta Guds pregg at 1. Johannes 5, høyrer heima og i hansara bøk. Vanlig logikkur sier okkon at bæra god kan gjera sovere. Det bæra god som kan gjera sovere. Og ikke mennesker kan gjera det her. Og få det at gjeva mening.
sjálv telja bøkstøvun og telja sjálvjøvun, tjalljøvun, årum. Det skal være lyka her fyrst og sørst. Men så er åt som bryter av, men det er mest avlåpna verset, og som identifiserar høvespersonen og i Gamla testamentet og Nudja. Det er ikke bare hvert som helst vers, det er et likla vers, og det er mest avlåpna verset. Her legger god det her, for okkon som ei mjuk, til å sutja her, og elska Guds år. Vi kunne gledes om det her. Og dette gjør okkon fullkomlige, rattjeligar, vigeligar, jeg legger ikke oi kvartet alt det. Jeg veit sannløygan, og tar man veit han, så er man så evig glæver og vel nøgter. Man har ikke bruk for nøkron, man er bare mettur og nøgter. Jesus Kristus er god, og i Gamla testamentet, og i Nya testamentet. Jeg har ikke her vi sagt at Jesus er fægeren, men Jesus Kristus er god. Andre personer tror jeg ikke, og han er i Gamla testamentet og i Nudja. Han er avgjør. 1. Johannes 5:6 er til vers i høyla av Bibelen, som best pregvar Jesu Kristi goddomløyga, tog han er andre personer i tru øyntene, ort vi fægeren og vi halka andan, og tog er han god og i bavon testamentum. Jesus Kristus er åre, Jesus Kristus er god. Amen.